Ærede president, innføringen av en helhetlig nasjonal filmformidlingspolitikk er et viktig grep i filmmeldingen som ble behandlet i Stortinget forrige uke. Og dette grepet har vært etterlyst av bransjen, og det er bred politisk enighet om at dette er et statlig ansvar å bidra til forutsigbarhet og stabile finansiering av viktige oppgaver for formidling av filmkultur. Regjeringen ønsker å endre dagens ordning der avgift for formidling av film og videogram i næring går til Norsk Kino- og Filmfond. Og regjeringen vurderer det som mer formålstjenlig at avgiften inntektsføres på statsbudsjettet. Endringen som er foreslått i Prop. 5L er en teknisk oppfølging av forslag til bevilgningsvedtak i statsbudsjettet fra Kulturdepartementet som nettopp er behandlet i denne salen, samt forslagene i filmmeldingen som ble behandlet her forrige tirsdag. Og jeg er glad for at komiteen stilte seg bak denne endringen i behandlingen av saken i alle disse stortingsdokumentene, og det medfører at avgiftsmidlene fra nå av i sin hele kan gå til filmformidlingstiltak. Film og kino, som hittil har forvaltet avgiftsmidlene i Norsk Kino- og Filmfond, har omdannet seg til en ren bransjeorganisasjon, og det er derfor ikke hensiktsmessig at film og kino forvalter midler som har en form for statlig avgift. Norsk Filminstitutt er det best egnet forvaltningsorganet på filmområdet for å fordele tilskuddet fra filmavgiften til filmformidling. Da blir det replikkordskifte. Arild Grande, første replikant. Ærede president, jeg vil understreke likhet med statsråden at det er bred enighet om det som her legges fram. Jeg vil bare understreke at det er en justering i forhold til det som statsråden la fram i sin forslag i komiteen, hvor vi da viser til filmforliket og innstillingen i forbindelse med stortingsmelding om ny filmpolitikk, og hvor bruken da av disse avgiftsmidlene er nærmere omtalt, og bare vil be statsråden bekrefte at det er ivaretatt og kommer til å bli ivaretatt i det løpet som hun legger opp nå for bruken av avgiftsmidlene. Statsråd Ludvig. Ja, ærede president, når det gjelder bruken av disse avgiftsmidlene, så hadde vi jo det i debatten når vi diskuterte filmmeldingen, så det er ivaretatt, og jeg vil selvsagt følge opp det som Stortinget sitt vedtak er.